Går vi løs på den siste økta? Er det noen som har noen spørsmål eller kommentarer nå? Ja. Litt i forhold til denne tabellen som du har på tabla her. Ja. For det er jo liksom på det pedagogiske, men det er jo også argumenter da, mot noe litt i denne blindværende strukturen da, som vi var inne på i sted. Ja. Et argument som blir brukt er jo at skole er jo mer enn bare for skole, altså det viktige for greinene og så videre. For opprettholdelse og bra kvalitet da, slik overordnet. Ja. Altså, tenker du om det? Ja, dette, jeg har jo vært med i mange kommuner og hatt innlegg når det har vært sånne skolestrukturdebatter. Og da kommer det argumentet. Og da er det sånn at, altså, for det første så mener jeg noe helt klart, og det tror jeg også, sånn, hvis vi ser på hva som er politiske beslutninger rundt skole på Stortinget, så driver vi skole for barn og unge. Vi driver ikke skole for å bevare bygdesamfunn. For det har ikke vært hensikten med skole, da hadde skolestrukturen sett ut på en annen måte. Og da er det jo mer interessant da, hva sier forskning om sammenhengen mellom for eksempel det å opprettholde en skole og opprettholde bygdesamfunn? Og der er det, altså, det har vært en del dansk forskning på det, og den sier at den sammenhengen er svak. Jeg har ikke noe som, og i Norge tror jeg ikke det er gjort noe sånn forskning, det er gjort veldig lite på skolestruktur, forskning på skolestruktur i Norge i det hele tatt, det synes jeg er veldig underlig, for da er det noe virkelig, hvis mange kommunestyrer sliter med, så er jo den debatten der, det er jo stort sett foregår over lang tid, seipinning. Jeg kan bruke et eksempel. Ringsaker kommune. På Næs, Helgøya, ute i Halløya og Mjøsa, ute i, og Helgøya ute i Mjøsa. Hvis du setter i Stavsjø, som liksom er sentrum på Næs, kan vi si, hvis du setter passeren i Stavsjø, så hadde du en radius på 5 kilometer i luftlinje, så ville du få 6 barneskoler på Stavsjø for 6-7 år siden. Nå er det 1. Og den ligger på Stavsjø, og de andre er, og den har vel nå 350 elever. Og så har jeg ført meg litt, hva har skjedd med lokalmiljø og bygdesamfunnet Næs Helgøya? Jo, i denne perioden her har det jo vært en voldsom vekst og utvikling. Landbruket der har jo utviklet seg veldig ved at de har satt seg på nisjeprodukter og så videre. På Helgøya er det noen kaféer og sånt, som, altså, de har jo et besøkstall som tror at de lå midt i Oslo. Det er en veldig vekst der. Og det vi også ser på de forrige, det er mange som har flyttet til Næs nå, og til Helgøya, ifra Oslo for eksempel. Og en av begrunnelsen er at jo, vi har flyttet fordi at det er en god skole her. Nå sier jeg ikke nødvendigvis at det blir sånn alltid, men i hvert fall det er så å tenke hvis en skal inn i en skolestrukturdebatt, diskutere hva er best for barn og unge, og så må altså vurderingen om reseavstand og alt dette her, det er noe helt annet, det må tas med. Og hvis en liksom går inn i en skolestrukturdebatt og tenker at nå skal vi gjøre det, da må en gjøre det med hensikt om at nå skal vi treffe en beslutning, og den skal gjelde i 20-30 år. For det jeg synes er altså seipinning, da tar vi en skole ett år, og så krangler vi, og så tar vi kanskje en annen skole et annet år, og så blir dette. Det er et evigvarende prosess som bare skaper støy. Liksom, bruke god tid, bestemme seg, og så treffe en beslutning, og så er vi ferdig med det. Og det jeg synes jeg ser i mange kommuner som har gjort disse prosessene, er at i ettertid så er det veldig få som vil tilbake til det gamle systemet. Men det var vanskelig først. Og hva som er hensiktsmessig og ikke hensiktsmessig her, det har jeg ingen formening om. Men i hvert fall om å tørre å ta, hvis en vil inn i det sporet, som kan være, for det er ikke det som er det mest avgjørende, altså. Strukturen, det er helt andre ting. Men hvis en inn i det, så får en gjøre det litt rast og smertesfritt. Altså, det blir jo ikke smertefritt da. Jeg har gjort noen forskning på hvor lang reisevei som er for lang, da, til at det liksom skader. Jeg tror, altså, det er jo kanskje da at det kan kunne gå ut over en del fysisk aktivitet. Altså, sitte lenge på en buss er ikke spesielt bra. Og det må man jo vurdere, altså, man tar, men her er det veldig uklare grenser, men en del, altså, mange steder så dreier ikke at det er så, jeg har jo sett to skoler med 50 elever som det fortsatt er i Ringsaker, for eksempel, når jeg kjører opp til hytta mi. Om de hadde slått sammen de skolene, så hadde ikke engang alle elever fått rett til skoleskyss.
Og da det ikke akkurat avstanden som det viktigste. Da det helt andre vurderinger. Og det jeg ofte merker når jeg har vært med i sånne ting, jo at det jo besteforeldregenerasjonen som ivrigst. Men dette vanskelig. Men enten får den gjøre det, så får den la være. Men det klart, jeg har jo sett her at det jo, og det risikerer jeg jo at og da blir privatskoler som får mulighet. Og det jo, altså, ja, vi har god råd i Norge. Dette går jo ikke i andre land. Vi var i Ontario-regionen i Kanada, så spørte jeg, har du ikke privatskoler her? Jo, det har de, men de private. Og det en helt annen type virkelighet. Og det klart at når skoler blir igjen 10-12 elever, størrelse og så videre, det jeg helt sikker på. Det ikke bra for barn, altså. Og du kan velge noe annet. To i klassen, det blir smalt, uansett. Og det bør noen tenke på, og de foreldre som er det, at vi helt sikre på at dette det smarteste for unger. Nå kan jeg tråkke litt i salat, men det til menige. Og det litt dokumentasjon på. Men hvis vi nå tenkte på den andre søyla som vi var innom da, det å bruke data da, og følge med på hvordan utviklingen hos våre elever, så det som viktig med det å tenke at nå har vi noe overordnet mål. Hvis vi hadde definert for eksempel si at nå sa jeg at lesing, regning, skriving og dette her, og språk viktig, ja, da bør vi følge litt med på det. Da må vi ha noe data. Det har vi. Jeg har presentert noen nasjonale prøver og så videre. Og så den mest avgjørende, og det dere driver med nå i barnehagen, det å drive her. Stille spørsmålet, hvorfor det, hvorfor viser disse data det de viser? For det når vi sikre på det at vi kan treffe noen gode beslutninger. Vi har sammenlignet dette med å gå til en lege. Hvis du går til en lege nå, og du ikke helt fresk, og du har begge mål om at du skal være helt fresk, så samler legen inn noen data, tar noen blodprøver og så videre. Og det legen gjør så, det jo selvsagt at legen han analyserer disse blodprøvene og hva Edelsen har av informasjon, og så stiller han en diagnose. Og han stiller alltid diagnosen før han bestemmer behandlingen. For da treffer behandlingen. Det vi ofte har sett gjort i barnehager og skoler, og på sånn eiernivå, at vi har gått rett derifra til dit. Ingen analyse, men nå ligger vi litt dårlig an, så nå får vi satse på det. Ja, men det ikke sikkert, det ikke sikkert den behandlingen der passer på denne diagnosen, tror jeg. Og det lurt at det passer. At vi gjør de tingene som mest hensiktsmessige. Derfor så denne analysen her så viktig. Og den kunne jo da for eksempel skoleadministrasjonen i en kommune til å begynne å diskutere, hva betyr det seg? Resultatet på nasjonale prøver. Hva kan vi forklare det? Hvordan variasjoner mellom skoler og så videre? Hvordan kan vi forklare at det Og så begynne å treffe noen beslutninger som vi synes, dette det lurt å satse på. Og så kunne et kommunestyre være med på og si, jo, det vil vi støtte. Dette ser ut til å være en smart vei å gå. Og særlig de eiere, ledere som skal følge opp dette her i hverdagen, de trenger et kommunestyre bak seg, altså politikere som støtter. Og det jeg har sett noen steller jo at da det noen som ikke helt fornøyd, for eksempel, med satsingen som og så går de bakvegen, og så prater de med noen politikere, og så blir det en sak i kommunestyret, og så begynner vi å få det vanskelig at. For da blir det vanskelig for de som skal lede denne utviklingen. Så det å stå bak, liksom, jeg skal komme litt tilbake til det, disse målene og jobbe mot dem, det viktig for alle nivåer. Dette utviklingen på fullført og bestått i Hedmark fylkeskommune i videregående opplæring. Dette utviklingen på landsplan, den øverste her. Den i nederste her utviklingen i Hedmark. Og det betyr rett og slett at i denne perioden her, da, som 8 år, hvis vi hadde hatt fortsatt like stor avstand mellom Hedmark og landsplan som vi hadde her,
så hadde 1500 færre elever i Hedmark fullført og bestått videregående opplæring. Men nå, også er det at det gått et par år til, men nå er vi sånn noenlunde opp på landsnitt. Og det betyr rett og slett at den forbedringen har ført til at 1500 flere i denne perioden her har fullført og bestått videregående opplæring, og langt flere har kommet inn i arbeid og kjent å klare seg godt i livet. Dette synes jeg smart. Og hvis vi snakker med fylkeskolesjefen Tore Gregersen om hvorfor det er sånn, så er Tore Gregersen helt entydig og klar på det. Det skyldes to ting. Det ene er at vi har ført veldig nøye opp på data, på resultater. Det de har sett som overordnede mål er fullført og bestått. Det er ført opp med hele tiden. Overganger, første til andre år, andre til tredje år, karakterutvikling, fra høsten til jul, fra jul til sommeren og så videre, ført med på alle. Alle skoleledere i Hedmark, rektor i de 16 videregående skoler i Hedmark, har besøkt av fylkesskolesjefen 2 ganger i året, og de diskuterer data og progresjon og utvikling. Og de får spørsmål om hva har du tenkt å gjøre med dette her nå? Kan du forklare med utviklingen i en av klassen der? For de er helt nede på klassenivå, på alle klasser i hele Hedmark. Og det har bidratt. Han er helt solklar på det, og dette har vært viktig. Og det andre er at vi har satset på kompetanseutvikling av lærere. Altså, men da kollektivt, at dette jeg jobber med ute i skoler, med klasseledelse og sånne ting, og diskutert hva kan vi gjøre bedre i vårt klasserom, eller på andre læringsarenaer i videregående. Og så blir det en utvikling. Og de, så på mange måter har en sats her på nettopp, det ene er data, det andre er å ha forskningsbasert kunnskap, og så vær det noen tiltak som ser til å være viktig. Og så blir det en bra utvikling. Så da, det vi da snakker om er det vi kaller data literacy. Kunnskap om data, så å si nasjonale prøver, grunnskolepoeng, alt dette her, og andre typer data som vi har, og en evne eller kompetanse kanskje i større grad til å omsette data til en forbedret pedagogisk praksis. Og her har det skortet litt. Vi har mye data også i denne kommunen her, men jeg tror ikke vi har jobbet godt nok med både å ha kunnskap om dem og omsette det til ny praksis. Det er litt mer sånn, vi får håpe det blir bedre neste år. Men vi kan godt si, håp er ingen strategi. Vi må være litt mer spesifikke. Så vi har nasjonale prøver, elevundersøkelsen, skolebidragsindikatorer og så videre. Klart at de kan brukes. Altså skolebidragsindikatorer for eksempel, der vi vet, der det er kontrollert for foreldres utdanningsnivå, vi vet hva. Hva ser du til at denne skolen bidrar med sett i forhold til andre? Dette bør vi bruke systematisk. Og det finnes her også. Hvis vi ser på skolebidragsindikatoren for videregående opplæring, så er Hedmark best i Norge. Helt entydig, både på yrkesfag og på studieforberedende. Men det har vært etter en systematisk jobbing. Så vi kunne godt si, data i dag bør være ny praksis i morgen. Men jeg kjenner noen i Hedmark der vi kunne si, data i dag er en ny bortforklaring i morgen. Og der er vi gode. Men av hensyn til disse unge, så bør vi det. Disse resultatene, altså i hvert fall tenke, disse resultatene vi har nå er et resultat av en type praksis. Det er derfor vi driver skoler og barnehager. Det må være en sammenheng. Og hvis vi ikke er fornøyde med resultatet, så må vi begynne å se på praksis. Det kunne vi gjort det på en annen måte. Innenfor de økonomiske rammen. For kommuneøkonomien kommer ikke til å bli så veldig mye bedre fremover. Det har ingen tro på. Men gjør vi det smart nok? Det er det grunnleggende spørsmålet. Og så, ja, til spørsmålet der. For du prater jo om den yrkesfaglige fullføringen på videregående skole også. Ja. Og den har du jo den faktoren med at du må ha en næring som er interessert i rekruttering også. Ja. Og jeg ser, vi prater på dette nå med MEF da, som er jobber for entreprenører som skal ha lærlinger. Ja. Det var de veldig på at dere har jo entreprenører og folk som har lyst til å ansatte lærlinger gått inn på videregående skolen og sagt at de har gode gymkarakterer, de har gode ordenskarakterer,
og at du må ha minst mulig fravær. Ja. Og det påstår i hvert fall MEF for de videregående sine skoler, da, og har hatt en effekt. Det jo helt overbevist om, ja. Det ser vi når arbeidslivet sier fra klart, for eksempel i første klasse. Hvis du ønsker en læringplass, så det dette tingene vi ser på. Og der vi ser for eksempel altså, i Møre og Romsdal gjør det ganske bra, der har de en stor verftsindustri, de sier det samme. De sier, vi ser nesten bare på én ting vi er fravær. For det så viktig for deg som, hvis du skal ut i arbeid, vi har lyst til at du skal være på arbeid. Ja, og da lærer de seg det, og da det et motiv til å være på skolen. Men nå begynner vi å bli bedre i Hedmark da nettopp på det å etablere lærlingplasser. Altså det en veldig systematikk med det, og mye bedre samarbeid med næringslivet. Men her også må man ha et samarbeid med det offentlige og med kommuner. For kommuner også en viktig arena for lærlingplasser, for eksempel helse- og omsorgssektoren. Det noen som skal ta vare på dere snart, tror jeg. Så det lurt å tenke på. Denne figuren her, den illustrerer noe som jeg også mener kanskje og på politisk nivå det skulle være litt mer interesse for. Det vi ofte snakker om når vi snakker om prestasjoner og så videre i skolen, hvis vi holder stått til faglige og eventuelt i barnehage på andre ting, det denne aksen her. Der vi kan si at vi kan... Hvis vi hadde tatt alle elever i Hedmark, for eksempel, så ville de vært normalfordelt sånn. Hadde vi tatt skolen, så ville de omtrent vært sånn. Og så der vi driver og sammenligner vi skoler, sammenligner kommuner, og så plasserer vi dem der. Og så sier vi at dette et uttrykk for kvalitet. En som en av verdens ledende utdanningsforskere, som heter John Hattie, han sier at denne aksen her, den primært interessant for kun en yrkesgruppe i befolkningen. Og det ikke... lærere og skoleledere og så videre, men det eiendomsmeglere. For det, hvis du glemte Aftenposten, så står det ofte i boligannonsene, eiendommen ligger i en skolekrets med gode resultater på nasjonale prøver. Og så tror foreldre at her en god skole, og så går prisen opp. Jeg solgte et hus for 4-5 år siden på Hamar, det 5-6 år siden også, i en såkalt god skolekrets på Hamar. Jeg tror vi fikk 500 000 ekstra for huset mitt, ja. Jeg sa ikke at den skolen ikke var spesielt god. For hadde vi målt den på denne aksen der, så jeg ikke sikker på at det hadde vært sånn. For unger så det det som viktig. Hvilke framgang har du hvert år? For hvis du har god framgang hele tiden, så lærer du mye. Dette blir omtrent som å trene til idrett, og hva det det? Det framgangen som viktigst. Og da sier vi for eksempel at gjennomsnittsframgangen i et skoleår skal være det vi kaller 0,4 standardavvik, eller det 4 poeng på nasjonale prøver. Nå har dere resultater på nasjonale prøver på 8. og 9. trinn. Det lik nasjonal prøve. Da går det an å si, det må være sånn i vår kommune, at fra 8. til 9. trinn så forbedring av 4 poeng. Og den ikke det, så den utilfredsstillende. Og da må det diskuteres på ungdomsskolen, hva skyldes det? Hvorfor fikk vi ikke de 4 poengene vi skulle hatt? Og det 6 poengs framgang, så må du finne ut hvorfor. For da har det skjedd noe smart, noe bra her. I dag har vi disse data. Og de kunne et kommunestyre etterspørre. Hvordan progresjonen fra 8. til 9. trinn? Og hvordan forklarer vi det? Da begynner vi å interessere oss for denne aksen her. Det vi også, for eksempel i et stort forskningsprosjekt jeg har vært med i, så har vi sett på framgang i læring, og så har vi sammenlignet elever som mottar spesialundervisning med elever som ikke mottar spesialundervisning. At vi har hatt en regnetest og en lesetest med et års mellomrom, og så kan vi regne på framgang. Og da ser vi at de som ikke mottar spesialundervisning, de har en framgang på sånn, i snitt der på 0,43 standardavvik, men de som mottar spesialundervisning har en framgang på 0,25. Det var dumt. De vi betaler mest for, og som mest trenger framgang, har minst framgang. Og da det noen som skulle ha ført meg litt bedre. Men det ikke så rart når vi da i de kommunene for eksempel ser at halvparten av de som driver med spesialundervisning er assistenter. Og så bruker vi for eksempel på spesialundervisning og spesialpedagogisk hjelp i barnehage i Norge 11 milliarder kroner i året. Det en slumpen penger igjen i skolen, tror jeg.
Og da må vi begynne å stille spørsmål. Er dette god ressursbruk? Og da, denne aksen her er utrolig viktig, altså. Få flest mulig på denne grønne siden på framgang. Og så er det ikke minst veldig smart pedagogisk, fordi at da, hvis du viser dette til elever, så kan faktisk lavt presterende elever være gode på framgang. Og plutselig kan de få en positiv tilbakemelding. Det er mer enn nok ungdomsskoleelever som for eksempel sier, for tre uansett, jeg blir ikke bedre. Nei, det, bare, det å holde treeren sin, det normal framgang, det. Men nå har du litt bedre framgang enn de andre. Nå ser det ut til å gå bra. Litt til, og så har du en firer. Og dette er det mange som ikke skjønner, av elever, og heller ikke av foreldre. Denne aksen her er viktig, altså. Og denne driver vi, altså i idrett driver vi med dette hele tiden. Måler framgang. Veldig opptatt av det. Et paradoks i dette, når vi driver å forbedre nå, er denne setningen her. Endring og forbedring er tap. Du, det, for de som skal endre, de som skal forbedre seg, så opplever de ofte at det blir et tap. Ja. Fordi at hvis, du skal, hvis vi skal bli bedre på et eller annet, så betyr rett og slett det at vi skal gjøre noe nytt. Og da innebærer det også at vi skal slutte med noe. Og det er det du slutter med som blir vanskelig. Ja. Dette har jeg gjort i 20 år, og det fungerer så godt for meg. Ja. Fungerer det for elever, sier jeg. Å nei, det har jeg ikke tenkt på. Og det, dette er altså så vanskelig, og dette har vi undervurdert. Vi tror det liksom er så enkelt å si at nei, men nå skal vi heller gjøre dette her. Ja, ja, men da må vi slutte med noe da, som jeg synes fungerer bra. Og det er komplisert. Er det noen av dere som har prøvd med nyttårsforsetter? Det pleier å gå bra. 14 dager, så går det over. Ja. Det er akkurat det samme. Det er ikke det at vi ikke vet at vi skulle gjort noe. Altså, det er mange som for eksempel synes at nå skulle vi ha rørt litt mer på oss, men denne sofaen er så god, vet du. Så vi mister sofaen vår, så det er ikke bra. Det er det som er det vanskelig. Ikke å tenke seg at vi skal gjøre noe annet, men å slutte med noe. Og derfor har vi undervurdert, jeg tror det, særlig på politisk nivå, så har det i alt for stor grad undervurdert hvor vanskelig det er å få til forbedring. Man tror at nå har vi besluttet noe, så nå blir det sikkert slik. Nei, du kan beslutte mye uten at det blir slik. For det krever det vi kaller implementering, endringsarbeid, systematisk arbeid. Og da trenger vi skoleledere for eksempel, og ledere i barnehager som er veldig flinke til å, oppføre, til å følge opp på dette her. Da får vi det til. Men det er et ganske tøft arbeid, og det vet alle som har prøvd. Det er ikke alle i norsk skole som er like endringsvillige. Jeg har møtt noen. Det vi snakker om for de som er gode og de som lykkes veldig godt, en som heter Michael Fullan, som er kanskje verdens ledende, så det vi kaller implementeringsforsker, altså som ser på hvordan får vi til endring. Han sier at det som kjennetegner skolesystemer i verden som har lykkes, og han har vært mye omkring i verden, det er at de har koherens. Det er en delt forståelse om hva som er hensikt med opplæring, og noe som kommer til uttrykk i både hvordan vi tenker, snakker og handler. Og det kunne godt og like så gjerne stått barnehage. Så vi kan snakke, vi kan si det handler om å være samstemt eller å ha en felles retning. Jeg var i, altså Michael Fullan er opprinnelig fra Toronto, og står bak den store utviklingen som har vært i skolesystemet i Ontario-regionen. Der bor det, eller provinsen, der bor det 13 millioner. 5000 skoler. De har fullført og bestått i videregående opplæring, for eksempel, har forbedret seg med 12% på 10 år. De presterer nå veldig godt på PISA. Og jeg har vært på besøk der, jeg har vært i klasserom, jeg har snakket med skoleledere, og jeg har vært i departement og snakket med de ansvarlige der og politikere. Der er det interessant at politikere sier det samme som skolelederen, som sier det samme som læreren ute i klasserommet. De er samstemte. Der er det fattet noen beslutninger om at dit skal vi, og alle vet hvor de skal. For eksempel har de hatt 4 overordnede målsetninger der i 10 år. Knyttet til, og det er det samme målet for barnehage og skole. Og det har vært literacy, altså lesing, skriving, numeracy, regning, well-being, sosial utvikling, og high school graduation, fullført og bestått i videregående.
De fire målene har vært hele tiden. Det går an å huske på, vet du. Dette jobber vi etter, og de har resultater som bærer det. Og dette er noe med disse prioriteringene jeg snakket om tidligere. Vi nødt til å si at noe viktig, og så må vi formidle det sånn. Dette vet alle lærere, dette vet alle skoleledere, ansatte i barnehagen, politikere og foreldre og elever egentlig. For vi må si noe om hva som viktig. Så dette viktig på alle nivåer, altså både fra ledelsesnivå til lærere og til ansatte i barnehagen, som også ikke er utdannet pedagogisk sett. Jeg glemte å si det at dere får denne presentasjonen, altså. Men jeg pleier å vente med det til slutt. Så nå var jeg noe tidlig ute. Og det Michael Fullen satt opp, det denne figuren her. Dette sier han. Dette kjennetegner de som lykkes godt. De har noen klare overordnede målsettinger, en felles retning. De jobber i barnehager og skoler med det vi kaller kapasitetsbygging eller å utvikle kollektive kulturer. Profesjonell læringsfellesskap, det flere tenker på det her. Men at vi utvikler en kultur i enhver barnehage og skole som sånn, her lærer vi av hverandre. Her er vi opptatt av å utvikle kompetanse sammen. Nå skal vi bygge kapasiteten til skolen, ikke bare sånn til enkeltlæreren, men det skal, denne skolen skal være like god selv om to lærere slutter. For her har vi en god kultur som gjør at disse nye lærere raskt blir like gode som de andre. Og det er kjennetegnet disse her som virkelig lykkes godt. De jobber med å utvikle kompetanse. Du vet, i enhver skole i Norge og her, så er det noen rasende dyktige lærere, altså. Og det er klart at de dyktige, de skulle kanskje vært litt mer modeller for de som har litt å gå på. Det har hent at jeg har, av og til så har jeg sånne foredrag, eller sånne planleggingsdager i noen kommuner med kanskje 400-500-600 lærere. Da starter jeg ofte med å tegne i sånn normalfordeling, og så gjør jeg sånn. Og så spør jeg om de vet hva det er da, og da sier de jo det er normalfordeling og Gauss-kurve og så videre. Og så sier jeg, det var ikke akkurat det jeg tenkte på, men det jeg har tegnet opp her er kvaliteten på dere som sitter her, den er normalfordelt. Og da sier jeg, de aller fleste er midt på. En gang sa jeg middelmådig, da slet jeg litt resten av dagen. Og så er det jo noen som er rasende dyktige som er ute her. Og så er det noen som er ute der som har litt å gå på, og alle ser på naboen. Men det er klart at det er jo denne kulturen vi skal bygge, slik at, vi kan, at de som har litt å gå på her kan lære litt av de som er der. Altså når vi har gode resultater, for eksempel et år på nasjonale prøver, så skyldes det at de har hatt en lærer, eller to eller tre lærere i denne perioden her, som har gjort et veldig godt arbeid. Og det må vi tørre å uttrykke. For da har de gjort noe smart. Men her er vi ganske dårlige, altså. For da har vi, hvis vi løfter opp noen, så sier vi at noen ikke er like gode, så da sier vi at alle er like gode. Eller alle er middelmådige. Middels. Nei, det er noen som er fantastisk dyktige. Og de er her også, i denne kommunen. Garantert, og det er mange av dem. Det tør disse skolene her. Og så definerer de disse målene her, operasjonaliserer dem i tydelige læringsmål. Altså, hva betyr, der har de jobbet med, hva betyr high school graduation for barnehagen i Toronto? Hva betyr det å komme ut av videregående? Ja, det, da må vi legge et grunnlag i barnehagen. Og så jobber de med hva er det. Og så driver de om det vi har vært innom nå, en forskningsinformert pedagogisk praksis. De driver en praksis som kan realisere målene. Og så følger de opp på resultater, ikke for å sammenligne, men for å forbedre praksis. Dette er fire ting jeg ser ut til å hjelpe. Det er veldig stor skillnad på Norden og Kanada. De har ikke jantelov. Nei, det er du veldig enig i. Men altså når Danny, dette er sånn, han har generalisert kunnskap fra mange land her, altså han synes det... Ja, nei, ja, det er... Andre länder har ikke det, derfor kan de lykkes, for her sliter man med at man kan ikke si at du bra. Nei, men vi kunne jo begynne å øve litt. Ja, jo. Ja. Det er en stort problem der. Ja, men, og det, vi har skoler som jobber godt med dette her nå, altså i Norge. Ja. Men jeg er enig i at vi sliter litt med janteloven. Og så sier han at det er ledelse på alle nivåer, helt essensielt. Og han sammenligner dette med et hjerte og de fire hjertekamera. Disse må slå sammen, alle fire, det er jo ikke med ett. Og det er ledelsen som bestemmer pulsen. Og det må være litt mer enn hvilepuls innimellom.
da drar dette her. Så vi vet i dag ganske mye altså, om hvordan skal vi jobbe for å få til ting. Og da, i dette øverste hjørnet her, da, så kan vi si, det å etablere profesjonelle læringsfellesskap, at jeg må prøve å lære av hverandre, da, og si at til tross for jantelov, så er dette i utgangspunktet i skoler og barnehager kan i liten grad bli bedre enn de mennesker som arbeider. I skolen og i barnehagen, og med skolen og med barnehagen. Hvis vi ønsker bedre skoler og barnehager, så må vi utvikle mennesker. Og det gjenspeiler jo utgiftsposta døres også. 85% er vel til lønn. Altså går til mennesker. Og du kan gå, altså, og det nytter ikke å bygge en god skole. Hadde det vært så enkelt, så hadde jeg begynt å ha en entreprenørbedrift, laget bygd skoler, men det hjelper ikke. Det skaper noen rammer, men det er innholdet. Vi har sett mange eksempler på skoler som har fått, altså, som har blitt nye, flotte bygninger. Det har ikke blitt noe bedre skole. For det handler veldig mye om det som er inne i skolen. Det er kun to ting som ser ut til å være veldig viktige ved skolebygg. Det ene er at det er godt vedlikeholdt, at det er ryddig og i orden, og at ting blir reparert når det er ødelagt. Det er viktig. Men om det er nytt eller gammelt, det er ikke nødvendigvis så viktig. Og jeg tror en del kommunestyrer og fylkesting og så videre har overvurdert betydningen av skolebygninger. For det er lett å ordne opp i. Men det er vanskeligere å ordne opp med mennesker. Derfor bygger vi i stedet. Men å investere i mennesker kunne vært veldig smart. Jeg sitter for eksempel nå i Danmark i et fond og deler ut noen penger i noe som heter AP Møller-fonden, som er Mersk-konsernets fond. De har avsatt penger, og der er det mye penger. Og i det fondet har de satt at nå har de bygd mye i Danmark, og nå sier de at vi vil ikke lenger investere i bygninger bare, men vi ønsker å investere i mennesker. Og de har gitt 1 milliard danske kroner til kompetanseheving av danske lærere. Så sitter jeg og vurderer søknader og så videre og deler ut noen penger, så jeg sa jeg har en fin jobb om dagen. Men det er en veldig bra måte å se det på. Og jeg tror at det er et sånt bilde et kommunestyre skal ha på skole og barnehage. Det som er viktig for oss nå er å investere i de som jobber der, i mennesker. Og en måte å gjøre det på er å etablere oss i fellesskapet her, som vi prøver å etablere i kultur for læring. Så da må vi drive med en systematisk og kollektiv innsats, og ikke bære individuelle tilnærminger. Altså, vi har et satsingsområde i Norge, kompetanse for kvalitet, studiepoengsproduksjon for lærere, mange lærere som er på høgskoler og får studiepoeng i fag. Det i seg selv gir i liten grad en bære skole. Men kan vi utnytte det kollektivt, da kan det gi en bære skole. Hvis vi er gode av å lære av hverandre, så får vi en bære skole. Så hvis barn og unge skal realisere sitt potensial for læring, så må lærere arbeide systematisk aktivt sammen for selv å lære. Diskutere praksis, erfaringer og så videre. Og det ser vi ofte at mange yrkesgrupper er flinke på. Ser vi helsevesenet, så er de dyktige altså, på å dele kunnskap og diskutere sammen. Og noen yrkesgrupper har jo skjønt dette så godt, og at når de er ferdig utdannet som en profesjon, så er det veldig attraktivt å begynne å jobbe på bestemte steder, for at da ser de da får de kompetanse fra de som jobber. Kokker er jo villige til å jobbe gratis, de. Hvis de får jobbe på noen stjernerestauranter i verden. For da vet man om de kommer i et fellesskap der de lærer. Arkitekter i Norge, de vil jommen gå med mye lønn hvis de fikk lov til å jobbe på snøhetta. For da blir de gode. Sånn burde det være, vet du, de raset til Åsnes for å jobbe her i skoler og barnehager, for der ble de dyktige der. De jobber gratis for dere til og med. Ikke lenger før. Men dette krever da det vi kaller analyse, refleksjon, utprøving. Og virkelig løfte denne kompetansen. Finne ut hva vi gjør, hvorfor vi gjør ting, og hva vi lykkes med og ikke lykkes med. Og det driver vi med nå med i kultur for læring. Og vi har noen data som viser for eksempel at det er en korrelasjonsanalyse, men denne viser sammenhengen for eksempel mellom læreres kompetanse i praksis, og i hvilken grad de samarbeider med andre om undervisning og om elever, og hvordan de opplever elevers motivasjon og arbeidsinnsats eller får til det. Nå, dette tallet, her skulle det egentlig stått en null foran, men den skriver ikke noe der korrelasjoner en sammenheng.
I pedagogikken vil vi si at hvis dette tallet over 0,50, så det svært sterkt, og det over 0,30, så det rimelig sterkt. Og her det en helt klar, det en sterk sammenheng mellom det å samarbeide, at lærere samarbeider om undervisning og samarbeider om elever, og den kompetansen de har. Altså, de lærere som gjør det bra, de kjennetegnes veldig ofte at de samarbeider godt med andre om pedagogisk praksis, ikke bare om logistikk og hva vi skal gjøre i morgen, men ordentlig diskutere hva det går om. Og det som interessant også, disse lærere da som samarbeider godt, og som opplever at, og som har høy praktisk kompetanse, de har også elever som viser bedre motivasjon og arbeidsinnsats, som vi vet helt essensielt for læring. Så her ser vi ut til å være inne på noe med at det hvis vi får de ansatte til å jobbe godt sammen, i barnehager og skoler, lære litt av hverandre uten at vi nødvendigvis må skryte så mye av hverandre at det blir ubehagelig, så ser det at det ut til å gå fremover. Og i dette utviklingsprosjektet Kultur for læring, som gjelder for alle barnehager og skoler i Hedmark, så jobber vi med å prøve å etablere dette her. Men det en langvarig og prosess, men vi ganske sikre på at vi skal lykkes med det. Så hvis vi skulle avslutte med noe, så må det være dette her. Før trodde jeg at folks verdier styrte deres handlinger. Nå tror jeg at folks handlinger skaper deres verdier, har en professor på Harvard i USA skrevet. Og det egentlig det jeg har prøvd å si litt om nå, at hvis vi virkelig skal løfte opp skolen til å bli viktig, så handler det faktisk om hva vi gjør. Altså, vi kan ikke bare si at nei, nå skolen viktig, nå det våre verdier som styrer det, men vi må gjøre skolen viktig. Vi må handle. Og handler vi, så blir de tingene vi gjør viktige for oss. Og det disse handlingen vi har ute etter både i barnehager og i skoler, men også på ulike nivåer i skoleledelse, i skoleeierskap, at vi gjør de tingene som riktige, og når vi gjør de tingene, så blir disse tingene viktige. Og da har vi kanskje etablert en kultur for læring på sikt. Det var egentlig det jeg hadde tenkt å si.